Og det vi nå inne på, så det jo sånn for min del, at når jeg bare har det ene møtet, så har jeg flere møter, så kan du vinkle det og spisse det inn. Når jeg bare har det ene møtet, så åpner jeg opp, og så skal jeg gi deg noen linjer i kveld. Dette folket og dette landet, det som gjør dette folket og dette landet så spesielt, det er Bibelen. Det er løftene Gud har gitt til dette folket og dette landet. Uten Bibelen og løftene hadde dette folket og landet, det hadde ikke vært noen ting. Som Netanyahu, Israels statsminister, sa, vi hadde vært et land på lik linje med alle andre land i verden. Så vil jeg si litt grann aktuelt. Når vi er i dag situasjonen i Midtøsten, så er den veldig spesiell. Vi har det store landet her, Russland. Det landet der har vært tungt inn i Midtøsten i over 70 år. Det landet der, Russland, det er Egypt på 50-tallet, og bygde opp hele det militære og deres forsvar. Og vi vet at Nasser den gang som var president i Egypt, han hev ut russerne der på begynnelsen av 1960-tallet. Da fikk de fotfeste i Irak. Og hva gjorde russerne der? Jo, de var med å bygge opp atomreaktorer i Irak, som Israel bomba sønder og sammen der oppe på 1980-tallet. I dag er de russiske vitenskapsmennene tungt inne i Iran. Og hva er det vi opplever i dag i Iran? Iran er ferdig med å få våpenarsenal når det gjelder atomarsenal. Med hjelp av russiske vitenskapsmenn. Det som er situasjonen, er det at det landet der Russland og det landet der Iran, de to landene er tungt inn i dag i Syrien. Og det landet der Tyrkia er også tungt inne i Syrien. Når vi snakker i dag med, og jeg kjenner en del offiserer i det israelske forsvaret, både sekulære, men også messiasbundet. Når du snakket sist, nå skulle vi ha vært nede i vår, med stor gruppe, vi skulle ha vært nede nå i neste måned, men på grunn av korona, så er det stengt for innreise til Israel. Når vi var nede i høst, så var vi her oppe på Golan. Og når vi stod der, og jeg snakket med israelsk militærpersonell, og spurte hvordan ser dere på situasjonen? Vet du hva de sa? Vi vet bare at det kommer en krig. Vi vet ikke når, vi vet ikke hvordan, men vi bare vet, og vi er forberedt på det som kan komme. Så snakker jeg med messianske offiserer, så sier jeg, hvordan ser dere på situasjonen nå? Det er jo veldig spennende. Vet du hva de sa? Gå hjem og les Esekiel 8 og 39. Det er det vi står foran, altså. Så snakket vi med messianske pastorer i Tiberias, i Haifa og i Tel Aviv. Og jeg spørte det samme. Hvordan ser vi på situasjonen i Midtøsten? Vi tror Esekiel 8 og 39 er det vi står for. Og hva står det i Esekiel 8 og 39? Nå står vi ikke opp, men jeg bare siterer. Da kommer en herre fra nord. Og når du da, og legger merke til hver nord, sier, jeg sa Russland har vært tungt inne i Midtøsten. Men det som er veldig spesielt i dag i Midtøsten er det at det store landet der Russland har i dag en hær i Syrien. De har en enorm flåtebase her oppe i nord i Syrien. Det har de hatt de siste årene. Men i dag har de en veltrimmet hær rikt utrustet i Syrien. Og når det gjelder da det landet Tyrkia, og når det gjelder det landet Iran, så er de også tungt inne. Og når du leser Esekiel 38, så finner du beskrivelsen av Persia, som er dagens Iran. Du finner Gog, som er bildet på Russland. Og Gog står som lederen. Og så har du disse i statsstatene med Magog-san og så videre.
Så vi ingen tid som utrolig spennende. Og da det om å gjøre hva vi begynte å lese med. Da vi kjenner tiden. Og dess fastere har vi det profetiske ord, som vi gjør vel og gjør på. Israel har en fred med Jordan. Jordan her. Og de har fred av tale med Gud. Nå de ferdig å inngå fredsavtale med Emiratene. Israel har aldri hatt noen krig eller noen uro med Emiratene. Men det som skjedde nå, du vet, Israel, Israels statsminister, han gikk til valg på at vi skal annektere og overta Judea og Samaria og Jordandalen. Ikke de stedene i Judea og Samaria som, araberne dominerer, sånn som er Ramallah, Jenin, Nablus, og så videre. De områdene som er AB-områdene, de skulle ikke Israel annektere, men det som er C-området fra Oslo-avtalen og Jordandalen. Hva gjorde hele verden protesterte? EU protesterte, FN protesterte. Men Netanyahu var innstilt på å gjøre det. Og så kommer da Amerika på banen og har da klart å få til en avtale, fredsavtale, mellom Emiratene og Israel. Det er jo veldig flott, men det går på bekostning av Judea, Samaria og Jordandalen. Og i dette området er det 800 000 jøder som er så skuffet på Israels ledelse i dag at de har sprunget fra løftene. Så det de skulle ha gjort, de skulle ha gått igjennom dette, for du vet når Amerikas president anerkjente Jerusalem, da sa vi nå blir det stor krig i Midtøsten. Ble det det? NRK TV 2 sendte ned TV-team, for da skulle de vise krigen som ble der nede. Det var kun noen bilder som ble satt fyr på av noen få araber. Tiden var inne. Det hadde den også vært nå. Og det som jeg bare vil minne deg om, det at når det gjelder Oslo-avtalen, hva var det Yasser Arafat sa? Han sa det, vi ser det på som denne Medina-avtalen. Og hva var denne Medina-avtalen? Jo, det var det. Vi sier ja, men vi mener nei. Og vi sier ja for å få en bit, og så tar vi neste bit. Og det er det Oslo-avtalen for Arafat og for Palestina-Arabene går ut på, det er å ta bit for bit av Israel, for så å kunne ødelegge det. Men hør, han sover ikke, han slumrer ikke, han som er Israels folk. Så Gud våker på sitt ord. Han våker på sitt folk. Og han har full oversikt. Og da vil jeg si til deg, situasjonen er jo også at Saudi-Arabia er inne i bildet. Vil de anerkjenne en fredsavtale med Israel? Og faren er den at Amerika nå kan bli så innstilt, for Sudan er det også snakk om, og det snakker om Bahrain og Oman og så videre. Kan gå inn og inngå avtalen med Israel, men mye av dette går på bekostning av det som er nybyggerne der oppe i Judea og Samaria og i Jordandalen. Så vi har ingen tid som er meget, meget spesiell. Og da er det om å gjøre at vi forstår, ettersom avslutningen nærmer seg, så vil presse på Israel, presse på jødene og presse på Jerusalem, det vil bare intensiveres. Da er det viktig at vi forstår hva skriften sier, og vi forstår den tiden i dag er inne i. Det er ikke tid til å sove, det er tid til å være fullt våken. Amen. Når vi snakker om de siste dager og endens tid, hva er forskjellen? Når tid begynte de siste dager begynte her på pinsefestens dag. Det var begynnelsen til de siste dager. Og vi i dag er kommet til avslutningen av
de siste dager. Og så når det gjelder endens tid, den begynner når menigheten hentes hjem, og vi går inn i fengselstid på denne jord. Og da vet du, den dagen der Herrens dag, den er mye omtalt i det gamle testamentet. Den dagen hvor han skal komme og sette føttene på det verden. Men den dagen her Kristi dag, det er en hemmelighet. Den dagen var det Paulus først fikk åpenbaring om. Den dagen som heter Kristi dag, hvor Jesus skal komme ned i lufthimmelen. Og så skal vi løftes i skyer opp i luften i løpet av en million til en sekund for å være sammen med Herren. Og denne dagen, den nærmer seg. Og da sier Lukas 21 og Matteus 24, se på fikentreet. Og så sier han, når vi ser fikentreet blomster, da skal vi forstå at sommeren er her. Hva betyr sommeren i Bibelen? Sommeren står for tusenårsriket. Hva står det i Apostlenes gjerninger kapittel 1 og 6? Jeg er på den tiden du skal opprette riket på Israel. Hva svarer Jesus? Det tilkommer ikke dere å vite tider eller timer som min far har fastsatt. Men, sier han, jeg skal få kraft. Og så skal det være mine vitner i Jerusalem, Judea, Samaria og like til jordens ende. Og da vil jeg si, når vi ser Israel hatt landet nå i 72 år, da er tusenårsriket nær. Og hvis tusenårsriket nær, da er trengselen enda nærmere. Og hvis trengselen enda nærmere, da er Jesu kommet for å hente brudeskam. Den er enda nærmere. Hør, i dag er det ingenting som hindrer Jesus fra å komme igjen. Da er det å gjøre, forstår vi tiden. Forstår vi tiden. Jerusalem er jo en viktig faktor. Jeg prekker om det i går på Misjon Norge, så hvis du hørte det her, så kjenner du. Her ser du, når det gjelder Judea, her ligger jo også Jerusalem. Dette er Judea, dette er Samaria. Det er hjertet av Israel. Her ser du også at han har gjort. Alt det du ser her med denne mørke gulfargen, og her med brunfarge. Dette er A-områdene, og den mørke brune, det er B-områdene. Og hva er det for noe i disse A- og B-områdene? Det er bor arabere. Ingen jøder har adgang inn i disse områdene. Der står store røde skilt med hvit skrift. Jøder er nektet inngang. Og det er Israel som har satt opp Israels ledelse. For hvis jøder kommer inn i disse områdene, blir de enten stenet, hengt eller skutt. Og så sier de at Israel er en apartheidstat. Det er ganske tro. Her ser du se områdene. Og i Fokstavtalen så er dette Israels rettmessige eiendom. Og det strekker seg også inn i meningen. Og der skjønner vi disse C-områdene. Det er der jødene bor. Men der bor også tusenvis av araber. For der jødene bor, der araberne velkommen. Men der araberne overtar, der var jødene ut. Er du klar over det? Hva er dette for noe? Det er en ondskap. Og da vil jeg si til deg, 90% av det stedsnavnene du leser i Bibelen er hentet fra det området her, Judea og Samaria. Hva er djevelens strategi? Det er overta alt dette. Og få jødene bort. For da fjerner alt som har med jødisk historie å gjøre. Men hør, jødene kommer tilbake for å bli. Amen. Og det er jo en tragedie hva Norge med Oslo-avtalen og Amerika har presset igjennom. Så dette leopardskinnet du ser her, det er en tragedie. Og da vil jeg si, hva er Israels store problem? De har sluppet inn og vært slepphent. Noe de ikke skulle. Så Israel er bondefang. Men de har akkurat det samme i dag når det gjelder Guds menighet.
Hva er problemet i Guds menighet? Vi har sluppet inn alt for mye som ikke skulle være der. Og så er vi blitt bomme fall. Hva er Herren hjelper oss? Vi kunne ha trekt mange paralleller. Hvis du går nå til Salme 83. Salme 83. Når vi leser den, så kan du slå en ring rundt, som jeg har gjort der. Og der beskriver han, og Salme 83, den kan du godt skrive 2020 bak. Og den er rett inn i vår situasjon. Og den salmen begynner med, Salme 83, Gud tike verke stille og holde ikke i ro Gud. For se dine fine larmer, de som hater deg løftes på hodet. Og så kommer det, med svik legger de hemmelige planer mot ditt folk, og de rådslår mot dem du verner. Hva er det største sviket mot Israel de siste 5-26 årene? Den heter Oslo-avtalen. Er du klar over det? De sier, kom la oss utslette dem, så det ikke mer er folk, så de kan ingen lenger minnes Israels land. De sier, det vers 5, det står nesten ordrett i Hamas og i Spollas kjarter. Kom, la oss utslette Israel, så ingen lenger minnes deres navn. Og så står det, med hjertet råstår de med hverandre, og det inngår de bak. Og så kommer de inn på Edom, Edoms felt. Edom er en fellesbenevnelse på den arabiske verden. Og så sier han her Moab. Og Moab, det er Jordans side. Og Hagaritna. Og så sier han Arnon, det er også på Jordans side. Og så sier han der i vers 8, Gebal, det er Syria. Amalek, det er Sinai og Egypt. Filisterland, det er Gaza. De som bor i Tyrus, det er Libanon. Assur, det er Iran og Irak. Og da har du området som Gud da beskriver. Og det er i dette området som vi ser det er en utrolig uro i dag. Men midt i dette, så ligger det Israel som det store irritasjonsmomentet som hele den muslimske, arabiske verden her og muslimske verden har på agenda. Israel skal bort. Men Gud har dratt det tilbake for tredje gang. Og hva sier Amos i det 9. kapittel vers 15? Jeg skal plante dem i deres land, og de skal aldri mer rykkes opp av det land jeg hevde deres Gud har gitt til dem. Så Gud våker over sitt ord. Han våker over sitt ord. Før vi tar det, så må jeg nevne litt grann når det gjelder det landet vi har her i Iran. Dette landet er veldig spesielt. Vi var nede i Israel. Når vi var nede i 2018. Var du med da i 2018? Nei, jeg var ikke. Nei. Men stopp sammen med meg nå i Jeremia. I 2018, det var den 18. eller 19. april, i var nede i Superstorbukka. Og denne datum, den jeg minner det 18. eller 18. Nå er det jo et par år siden, jeg går litt sør i disse datum. 18. eller 19. april. Da feirte Israel sin 70-årsmarkering. Siden staten ble opprettet i oktober. Ved den israelske kalenderen, den svinger. De feirer liksom den 14. mai fast. Men for jøder så svinger det. Og da var det den 18. april. I 2018, at de markerte 70 år. Vi var i Israel, og det interessante var det at vi hadde denne dagen, så var det en stor markering over hele Israel. Det var både i Haifa, Tel Aviv og i Jerusalem. Det var svære opplegg på himmelen av flyskvadron. På kvelden så sendte de i Jerusalem opp 300 droner som viste det israelske flagget i forskjellige farger.
De viste landet i forskjellige farger, og det å styre 300 droner må jo være litt av en kunststykke. Og de sendte opp fyrverkeri, og det var utrolig interessant å være med på. Og vi var en god del reisegrupper fra Norge, og vi hadde en stor markering på et av hotellene. I kjelleren der så var vi en 500 nordmenn, og jeg var med og hatt en appell sammen med en del andre. Men så går det to dager. Dette var 18. Så går det to dager. Den 20. april så opplyser de på israelsk nyhets-TV. Det landet der, Iran, de hadde gjort klart utifra hovedstaden, Teheran, hadde de satt opp utskytningsramper med raketter som skulle nå Israel. De var rettet mot Haifa, Tel Aviv og Jerusalem. Hva skjedde? En kort stund før de skulle trykke på knappen utenfor Teheran, så kom det et kraftig jordskjelv. Og utifra det jordskjelvet, så ble det en utrolig vind som kom. Og utifra den vinden, så ble det en støvvirvel på flere mil i diameter. Via kilometer og mil var den støvskyen. Den var så tett at folk som kom inn i den, de ble kvar. Og det jeg nå sier, kan du gå inn og søke på YouTube. Der ligger dette ute. Og det som skjedde var det at disse rakettene, utskytningsrampene, alt ble jevnet med jorda, utenfor jordskjelvet. Og en av de store atomreaktorene i nærheten, den ble ødelagt. Når jeg hørte det to dager etterpå, da skjønte hva Jesaja sier i sitt 54. kapittel. Hva står det? Ingen av de våpen som blir smitt mot deg skal ha fremgang. Og hør hva det står nå i Jeremia, i den 49. kapittel. Og det er et mektig kapittel, det vi leser der. Du leser også om Syria i dette kapittelet, i fra vers 23. Han beskriver hva som skal skje med Damaskus der, og dette landet, men vi skal hoppe over det. Og så går vi til Jeremias kapittel 49 og vers 35. Og der står det, så sier Herren Herskarenes Gud, se, jeg knekker Elams bue, deres spiste våpen. Hva er Iran roser seg av i dag? Ja, atomarsenal. Og så er det mange som sier, Israel må gå inn og gjøre noe. Nei, der står, Gud sier, jeg skal knekke deres spiste våpen. Gud skal gjøre det. Og så sier han i vers 36, jeg skal la fire vinder fra himmels fire hjørner komme over Elam. Spre deg for alle disse vinder. Og så sier han, jeg vil la ulykke komme over deg. Min brennende brede, sier han. Tror du Gud står bak sine løfter? Amen. Og hør. Den øverste religiøse lederen i Teheran, han sto fram i fjor på vårparten, og hva gjorde han? Han fordømte Israel, men så gjorde han noe som er lov. Han forbannet Israels Gud. Og hva skjedde? 3-4 dager etterpå, så sendte Gud et stormvind over hele landet, Iran. Og Iran består av 62 provinser, 23 provinsene. Alle ble rammet av dette veldige regn og stormvindet. Men 23 av provinsene i Iran ble hatt skade. Når regnet trakk seg tilbake, så fløy det inn fra Saudi-Arabia
miljoner, ja miljarder av gresshopper som spiser opp avlingene i Iran. Og hva det som skjer i dag i Iran? Jo, det som skjer at dette landet sliter utrolig på grunn av sanksjoner de har mot seg. Matvareprisene dyre. Bensin og gass og sånt veldig høy priser på. Og landet har det veldig vanskelig. Men det vekkelse i Iran. Det vekkelse i nabolandet, Afghanistan, for begge de landene Persistan. Der millioner av kristne som frelst de seneste årene i Iran. Og hør hva han sier videre i dette kapitlet som vi leser fra nå. Jeg vil sette min tron i Elam, sier. Og Elam en del av det du leser om, som dagens Iran. Og jeg vil utrydde konger og høvdinger der. Og så står det, i de siste dager vil jeg jo ende på Elams fangenskap, sier Herren. Og den tiden, for jeg har iranske pastorer, som pastorer her i Norge, i Oslo, og vi har i Arndal, og vi har i Stavanger, og alle disse pastorene sier, vi tror det siste verset, de siste dager, skal Gud gjøre ende på Irans fangenskap. Vi tror vi ingen den tiden. Og Irans kommunestyre, som vi har i dag, de skjelver. Og innenriksministeren i Iran, han var en som fortviler over alle, de som har kommentert fra islam over til kristendommen, han sier, vi har et problem i Iran, sier han. Men Gud virker. Det ørkenteppet som skal falle. Så du skjønner, vi opplever utrolig spennende tider. Dette hører du ikke noe om i media. Men det jeg nå sier, det er sant. Så Gud arbeider. Og han har overvirket. Halleluja. Og da... Jeg har vært ikke så lenge at jeg vil leie, så jeg skal gå inn på landing. Hva er løsningen i Midtøsten? Det er Jesus. Amen. Det er Jesus. Abraham hadde to sønner. Han fikk Ismael med Hagar. Men han fikk Isak med Sara. Når du leser om dette i Mosebøker, hva leser du da? Med en gang Isak var født, så begynte Ismael å plage ham. Så forholdet med muslimer og jøder, araber og jøder, det har vært hele tiden. Og når Isak begynte å vokse til, så ble Sara en dag så lei. At hun sier til Abraham, nå vil jeg ikke finne meg litt lenger. Nå kvitter du deg med Hagar og Ismael. De skal ikke være med deg. Sara hadde ingen motspørrelse for Ismael. Det var ikke hun som var mor. Men Abraham hadde farsfølelse for Ismael. Det var vondt for Abraham å kvitte seg med Ismael.